Over the 2 years that Donald Trump has been our president, a lot of us have wondered if, and how do I put this delicately, he's insane in the membrane. Couple of nuggets short of a six-piece. Well, what's the truth? Velkommen til Sinnsyn. Jeg heter Sondre Riisom-Livre, psykolog, og dette webpsykologens podcast. Hverdagspsykologi for fagfolk og folk flest. Narsissisme et fenomen som berører oss alle. Vi kjenner noen som har sterke narsissistiske trekk, eller vi selv fanget I et selvsentrert perspektiv på tilværelsen. Vi har alle narsissistiske tilbøyeligheter. I den grad narsissisme handler om manglende evne til å innta et større perspektiv. Evnen til å ta med andres meninger, følelser og behov I vurderinger kjennetegner et modent og sosialt tilpasset menneske. Narsissisme betyr at vi først og fremst opptatt av oss selv. Og vi prioriterer egen vinning fremfor sosiale hensyn. Når vi følelsesmessig presset, eller befinner oss I en anstrengt situasjon, det naturlig at vår kapasitet for omsorg og omtanke for andre begrenser seg. Men sunne mennesker kan returnere til en rausere og mer empatisk posisjon når krisen over. De som har en virkelig prisverdig personlighet uten særlig narsissistiske tilbøyeligheter, de klarer jo å opprettholde både raushet og medmenneskelighet og hensyn til andre også I svært presset situasjoner. Og det jo mennesket da på sitt beste og I den andre enden av skalaen I forhold til narsissistiske personligheter. Man kan si at de mer altruistiske personligheter, altså har evnen til å ivareta hensyn til mange selv under vanskelige forhold. Men den narsissistiske personligheten, de har altså narsissisme som en slags modus operandi, og de befinner seg stort sett I en selvsentrert modus, og det I den forstand vi betrakter det som en psykisk lidelse eller en personlighetsforstyrrelse, når dette noe som vedvarer over tid på tvers av situasjoner, og rett og slett deres hovedmodus I møte med verden. Disse folka kan fremstå som empatiske, hyggelige og charmerende, men det først og fremst fordi de mener å høste en gevinst hos andre med sin imøtekommende væremåte. I dagens episode skal vi I dybden på den narsissistiske personligheten. Vi skal også se på narsissisme og lederskap. Kan det tenkes at folk I lederstillinger mer disponert for narsissisme? Tall fra USA antyder at så mange som 13% av amerikanske ledere har narsissistiske trekk. Det dog viktig å presisere at det kun 5% antas å tilfredsstille kriteriene for å kunne defineres som en narsissist. Kan det være en fordel å ha narsissistiske trekk som en leder? Spisse albuer, lite omtanke for andre, 100% fokus på egen vinning og få moralske skrupler oppskriften på suksess I næringslivet? Kanskje det slik, og da det uendelig trist, men det kan også hende at moderne ledere hviler på en litt annen og mindre selvisk motivasjon I sin lederstil. Dette skal vi se nærmere på I andre segment av denne episoden om narsissisme og den onde tvillingbroren som heter psykopati. Hvis sterke narsissistiske trekk hos en leder gir et konkurransefortrinn I markedet, kan det også hende at dette noe arbeidstakerne ikke nødvendigvis nyter godt av, men snarere at de lider under et slikt lederskap. Hvis vi har en narsissistisk leder som kjører sitt eget løp uten omtanke for de ansatte, eller trakasserer sine omgivelser uten omtanke for hva det forårsaker av smerte hos andre, hva gjør vi egentlig da? Det mange spørsmål, og forhåpentligvis dukker det opp noen svar underveis I dagens episode. Et av de sentrale spørsmålene I dagens episode hvorvidt vi finner flere narsissister I lederposisjoner, og man trenger jo ikke så mye fantasi for å forestille seg at narsissisten tiltrekkes nettopp denne typen maktposisjoner. Eller det sånn at mennesker som plutselig befinner seg I maktposisjoner utvikler narsissistiske trekk fordi andre ser opp til de og ikke setter de på plass, eller unnlater å si sannheten, eller skåner de I frykt for at det skal gå utover dem selv? Det kan også være en alternativ forklaring. Og det kommer vi tilbake til senere I episoden.
Men flere av de øverste lederne I vår moderne verden, altså de menneskene som sitter på mest makt I vår tid, de ligger nok tett på en fullblods narsissistisk personlighetsforstyrrelse dersom vi setter det opp mot kriteriene I ICD-10 eller andre diagnosemanualer. For man kan jo tenke seg at narsissisme et kontinuum hvor man har mer eller mindre narsissistiske trekk. Det ganske sannsynlig at det sånn vi må forstå det, og de fleste av oss har altså disse tilbøyelighetene I ulike situasjoner, og når vi mer presset så kommer de mer fram, og når vi mer I balanse så klarer vi å handle mer omtenksomt og raust. Så det en helt naturlig del av det å være menneske. Men når narsissisme og selvsentrerte perspektiver blir som hovedmodusen vår, så nærmer vi oss det som man kan kalle en narsissistisk personlighetsforstyrrelse. Og jeg vil nok påstå uten en skygge av tvil at mange av de mektigste lederne I vår verden ligger så tett opp mot en fullblods narsissistisk personlighetsforstyrrelse som det mulig å komme. But instead, Lindsey kicked things off by announcing he'd hired two psychologists to evaluate Donald Trump, who diagnosed him as 10 out of 10 narcissist. That's right. You hear that? I'm 10 out of 10. I don't know what narcissist means, but if it's about me, it's gotta be good. Før vi dykker ned I den mørke siden av menneskets personlighetstrekk, vil jeg kort oppsummere hvilke diagnostiske kriterier som være til stede for å kvalifisere for en narsissistisk personlighetsforstyrrelse. Som sagt narsissistiske trekk noe som bor I oss alle, og de vil gjerne komme til overflaten når vi føler oss presset. Når vi prioriterer oss selv og agerer egoistisk I en presset situasjon, forlater vi kanskje noen moralske prinsipper vi normalt sett følger, men dersom vi returnerer til en mer medmenneskelig og sosial modus når krisen over, kan vi ikke kalle det for en personlighetsforstyrrelse. Det blir en forstyrrelse når trekkene vedvarende på tvers av tid og situasjon. Følgende symptomer karakteriserer en narsissistisk personlighetsforstyrrelse ifølge diagnosemanualene. Dette også de trekkene man leter etter når man utreder personlighetsforstyrrelse med SKID 2, som altså det strukturerte kliniske intervjuet for kartlegging av personlighetsforstyrrelser. Det første punktet handler om grandiositet, og det vil si at man har en grandios oppfatning av egen betydning. Det kan for eksempel handle om skryt av egne bedrifter og talenter, samtidig som man forventer å bli oppfattet som bedre enn andre, uten at dette på noen måte forankret I prestasjoner eller resultater. Nobody can do it like me. Nobody. Nobody can do it like me. Honestly. Nobody's stronger than me. Nobody has better toys than I do. There's nobody bigger or better at the military than I am. Nobody loves the Bible more than I do. Nobody builds walls better than me. Nobody's better to people with disabilities than me. Nobody's fighting for the veterans like I'm fighting for the veterans. There's nobody that's done so much for equality as I have. There's nobody more pro-Israel than I am. There's nobody more conservative than me. There is nobody that respects women more than I do. Nobody would be tougher on ISIS than Donald Trump. There's nobody's ever had crowds like Trump has had. There's nobody that understands the horror of nuclear better than me. And nobody even understands it but me. It's called devaluation. The sale of the uranium that nobody knows what it means. I know what it means. Nobody knows more about trade than me. Nobody knows the game better than I do. Nobody in the history of this country has ever known so much about infrastructure as Donald Trump. I know the H-1B. I know the H-2B. Nobody knows it better than me. Nobody knows. Ja, sånn kan denne mannen holde på I timesvis uten et snev av selvironi, og det helt forbannet utrolig altså. Det neste punktet handler om at narsissister opptatt av fantasier om ubegrenset berømmelse, suksess, makt, briljanse, skjønnhet eller ideell kjærlighet. Under behovet for oppmerksomhet ligger en usikker og skjør selvfølelse. Til grunn for lidelsen finnes en skade på selve, en mangelfull robusthet I selvdannelsen, som mange kompenserer med konstant å høste anerkjennelse fra andre. Og dette den litt klassiske forståelsen av narsissisten, med en underliggende følelse av tilkortkommenhet, som man stadig vekk forsøker å kompensere for ved å
hige etter andres beundring og anerkjennelse, og man søker makt og posisjoner hvor man blir sett og kan være et glinsende trofé for omgivelsenes skue. Og på denne måten så arrangerer man rett og slett livet sitt på den måten at man går nærmest over lik for å få andres anerkjennelse og applaus. Og på den måten så blir man ekstremt selvsentrert uten på en måte omtak i det hele tatt for andre. Det eneste man bryr seg om hos andre er deres beundring. Og det vil man ha, koste hva det koste vil. Det neste punktet handler om at han eller hun er spesiell eller opplever seg selv som spesiell og unik, og dermed bare kan bli forstått av eller bør være sammen med spesielle eller unike mennesker, gjerne da høystatusmennesker eller institusjoner med høy status. Så her tenker man at man er opphøyd over normalbefolkningen og dermed må menge seg med andre opphøyde personligheter eller institusjoner, og hvorvidt man faktisk tror at man er unik og spesielt og hevet over normalbefolkningen, hvorvidt man virkelig tror det innerst inne, det er jeg ofte litt usikker på, men ved det som kalles alvorlig bildeforvrengende psykisk forsvar, så vil man på en måte ikke ha plass til denne følelsen av tilkortkommenhet og sårbarhet. Den får ikke noe spillerom i bevisstheten, fordi den utkonkurreres av diametralt motsatte følelser som skal beskytte oss mot denne skremmende følelsen av å være et lite menneske i en stor verden, være sårbar, dødelig og forgjengelig, og kanskje ikke betydningsfull nok. Og den typen følelser, den er skremmende for selve, og et skjørt selv har rett og slett ikke plass eller kapasitet til å ta innover seg denne følelsen av litenhet i møte med det store, og for å kompensere eller for å unngå å lide psykisk sammenbrudd, så kobler da bevisstheten inn den diametralt motsatte følelsen, altså denne følelsen av grandiositet og overlegenhet. Og den vil da oppta så mye plass i personens mentale økonomi som en slags falskt selv, eller en slags falsk tro på at man er overlegen og nærmest guddommelig anlagt, og det gir et robust forsvar mot følelsen av å være liten, sårbar og maktesløs, men den har altså den omkostningen at man er nødt til å se verden på en helt feilaktig måte i forhold til hvordan andre ser verden. Så man får noen totalt feilaktige inntrykk og opplevelser av seg selv som ikke korresponderer med hvordan man blir sett av andre, og det er derfor det kalles et bildeforvrengende forsvar. Men den måten du blir fremstilt på, for man kan jo se på og tenke seg sånn, han er sprøyte gæren. Er du det? Jeg er gæren, ja. Og jeg er den råeste og den tøffeste og den hardeste i Norge har å by på, rett og slett. Du mener det? Ja, jeg mener det, jeg vet det. Det er jo også sånn i den klassiske forståelsen av patologisk utvikling som leder mot narsissistiske personlighetstrekk, så har man assosiert det med en deprimert mor, og da spesielt en deprimert mor fordi den klassiske psykoanalysen ikke var så opptatt av likestilling på slutten av 1800-tallet. Men nå kan vel si at det å ha en deprimert mor eller en deprimert far, altså en deprimert forelder, som ikke har kapasitet til å se barna, og det trenger ikke da bare handle om depresjon, det kan være andre belastninger familien står ovenfor, som sørger for at oppmerksomheten er plantet et annet sted enn hos barnet. Barnet føler seg oversett, ikke sett, får en slags underliggende følelse av å ikke være god nok for den man er, og så utvikles det man kaller et falskt selv, hvor barnet lager en ny variant av seg selv som det søker oppmerksomhet og bekreftelse på. Og gjennom livet så får man da dette falske selve som er ganske skjørt fordi det ikke på en måte er forankret i personen sånn dypest sett, men har blitt et sånn slags sosialt selv eller en slags, ja, man kaller det et falskt selv som personen utviser til omgivelsene, og dette selve er såpass skjørt at det hele tiden trenger bekreftelser fra andre. Og her kan man jo også se for seg at Trump har en slags
bagasje med seg som kanskje kan forstås I denne klassiske psykoanalytiske tradisjonen. Lindsay described Trump's behavior as a symptom of his upbringing and a mother who didn't pay enough attention to him. Dan Jr., my mother never loved me. I wanted more for you. That's why I gave you three mothers who don't love you either. Now, not much, who knows, who knows? Not much is known about Trump's mother other than that they went to the same hairstylist. The president has described his mom as a demanding woman with a stern Presbyterian faith and a love of pageantry and showmanship. Explains why the original name of Trump's Atlantic City casino was the Taj Mommy, please look at me. It is. It's better that way. Det neste punktet handler også om at en narsissistisk personlighetsforstyrrelse krever overdreven beundring. Den personlighetsforstyrrede narsissisten forventer at stolene står klare når han eller hun kommer inn I et rom, at alles oppmerksomhet rettet mot ham eller henne. Han eller hun mener seg så viktig og spesiell at det noe alle må legge merke til. Oppmerksomheten fra andre altså livsviktig. Personen vil gå langt for å skaffe seg den, og ender gjerne med å tråkke på andre på veien. Det handler om en følelse av å være særlig berettiget, for eksempel urimelige forventninger om særlig gunstig behandling, eller at andre uten videre skal oppfylle hans eller hennes forventninger. Det siste punktet handler om at disse folka lett manipulerende, og de kan utnytte andre mennesker I mellommenneskelige relasjoner, det vil si søker fordeler gjennom andre for å nå sine egne mål. Narsissister kan ofte oppfattes som veldig sjarmerende fordi de overøser andre med komplimenter og oppmerksomhet. Men ved en virkelig narsissistisk forstyrrelse dette bare et sleipt grep eller en sleip taktikk. Narsissisten vil bare ha oppmerksomheten tilbake, og så fort du kritiserer han eller henne, vil han eller henne ikke ha noe med deg å gjøre lenger. Det et skjørt selv som fokuserer på egen vinning, men du kan bli skjarmert dersom vedkommende oppfatter deg som en spiller I et komplott han eller hun vil vinne. Det neste punktet handler om at det også ligger I sakens natur at narsissisten mangler empati. De ikke villige til å anerkjenne eller identifisere seg med andre menneskers følelser og behov, og hvis de det, så det for å manipulere det sosiale spillet for egen vinning og ikke av medfølelse for andre mennesker. Neste punkt handler om at det heller ikke så uvanlig at narsissister misunnelige på andre eller tror at andre misunnelige på ham eller henne. De har et livsperspektiv som handler om å komme først I mål, vinne mest, ha flest fordeler eller lignende. Det vil si at de leser enhver situasjon som en konkurranse med sine omgivelser, og alle som har noe de selv mangler blir sett på som en person som skal utmanøvreres. Det ikke snakk om å være begeistret eller glad på andres vegne, Alt som attroverdig som man selv mangler må utlignes. Derfor det misunnelse som dukker opp I møte med andres suksess, og siden de mistenker at hele verden fungerer på denne typen premisser, tror de også at andre vil misunne dem alt de har av fordeler. Hele den relasjonelle sfæren innhyllet I antagonisme, noe som gjør at varme følelser som kjærlighet, glede og medfølelse totalt fraværende. Dette en kald og ensom posisjon, og narsissisten kan kanskje bli bedriftsleder med høy inntekt, flotte biler og hytte ved vannet, men tilværelsen I en spis eller bli spist verden ikke et attraktivt sted, uansett om du har flere hytter og en stor båt. Dette en innsikt narsissisten ikke har. Vedkommende vet ikke hva kjærlighet selv om det kanskje nettopp kjærlighet, anerkjennelse og nærhet de higer etter innerst inne, så tilkjemper de seg dette på en måte som umuliggjør nettopp det de søker. Og her det tragiske ved hele denne problematikken, at man rett og slett ikke vet hvordan man elsker et annet menneske, fordi man ikke har så mye erfaring med det. Og det det som det tragiske her, så vi kan være forbanna og irriterte og ja, rett og slett fiendtlig innstilt mot disse selvgode folka, men innerst inne så vet ikke hvordan de skal elske et annet menneske, og på den måten så de kanskje de fattigste sjelene som går rundt på to bein. Så
I et slikt perspektiv så det jo ikke så vanskelig kanskje å ha en viss grad av medfølelse med denne posisjonen som såpass kald og ensom, selv om de da har masse penger og har tråkket på mange folk på vei oppover. Et annet trekk ved narsissisten kan være arroganse, hovmodige miner eller nedlatende holdninger. Advokater, politikere og leger vil ha en god del av disse personlighetspreferansene. For eksempel har en politiker et ønske om å stå fram og ha makt. Da har man naturlig narsissistiske trekk. Det ikke nødvendigvis negativt. Grensen går når disse slår over til å bli rigide og nødvendige for å opprettholde en god selvfølelse. Men utenom det så det å ønske seg en posisjon for å skape forandring også forbundet med en viss grad av narsissisme, men det ofte en sunn narsissisme som fungerer som en drivkraft for å nå målene sine. Et annet trekk ved narsissisten at de aldri tar ansvar for sine feil. Et skjørt selv har ikke råd til å se seg selv som feilbarlig, og da tviler de på egen fortreffelighet selv om de åpenbart tar feil. De kan fremstå nærmest desperate i kampen for å beholde sin versjon av sannheten, og de skjøreste tror på sine egne løgner selv om det åpenbart at de unngår å ta ansvar for egne feiltrinn. Trump selvfølgelig et stjerneeksempel på nettopp dette. Uansett hva han har gjort av dumheter, han ikke villig til å innrømme dette. Forsvarsmekanismene som kalles projeksjon, hvor man tilskriver andre ansvaret for egne feil, virkelig på spill ved denne personlighetsforstyrrelsen. Narsissisten nekter simpelthen å ta skylda for sin dårlige oppførsel og legger heller skylden over på noen andre. Trump nærmest en parodi på narsissistisk personlighetsforstyrrelse ifølge alle kriteriene som jeg nevner her. Det nesten merkverdig å finne et så tydelig tekstbokeksempel som ham i offentligheten. I know the H2B. Nobody knows it better than me. Nobody knows politicians better than I do. Nobody knows more about taxes than I do. Nobody knows more about debt than I do. Nobody knows the system better than me, which is why I alone can fix it. Det du hørt hittil var innledningen til en lengre episode om narsissisme, psykopati og lederskap. I neste timen diskuterer jeg narsissisme med en kollega, og vi går virkelig i dybden på de mørke sidene i det selvsentrerte sinnelag. Vil du bli med på dette, så får du full tilgang til hele episoden på patreon.com/sinnsyn. Dette altså regnet som en såkalt teaser-episode, hvor jeg vil forsøke å lokke deg over som medlem på mitt mentale treningsstudio. Du litt over middels interessert i psykologi og filosofi, så finner du masse ekstra materiale og flere episoder av Sinnsyn på Sinnsyns mentale helsestudio på Patreon. Her finner du også halvannen time til om narsissisme, hvor jeg og en psykologkollega drøfter tematikken med referanser til klinisk praksis, men også til arbeidsliv og lederskap. Vi har støttet meg på Patreon med et selvvalgt beløp i måneden. Du med på å holde jula i gang her på Sinnsyn og webpsykologen.no? Jeg bruker mye tid, krefter og økonomiske midler på dette prosjektet, men jeg elsker å jobbe med det. Hvis du finner verdi her på Sinnsyn og har muligheten til å bidra litt i form av et slags abonnement, setter jeg utrolig stor pris på det, og jeg vil uttrykke min takknemlighet med større innsats fra min side. Som medlem får du tilgang på mye ekstra materiale i form av eksklusive episoder, videomateriell, og du får bøkene mine i lydbokversjon. Hver måned leser jeg fra Selvfølelsens psykologi og avslutter opplesningen med en øvelse. De to første bøkene jeg har skrevet nesten å regne som mentale treningsprogram. I disse bøkene presenterer jeg psykologisk teori, men jeg tilstreber også å foreslå øvelser som kan implementere teorien i hverdagslivet. Derfor kaller jeg også min Patreon-konto for et mentalt treningsstudio. Jeg mener at vi kan få den kroppen vi ønsker oss ved å trene utholdenhet og muskelstyrke. Men på samme måte kan vi få den hjernen vi ønsker oss ved å trene mentale muskler. Måten vi bruker hjernen på vil forme den. Og husk at det hjernen din som fabrikerer alle opplevelsene du har av deg selv, dine medmennesker, verden for øvrig og ditt eget liv. Hvis vi kan klare å influere på hjernefabrikkens opplevelsesproduksjon, kan vi også få et mer tilfredsstillende liv. Jeg mener det helt avgjørende at vi faktisk ser på hjernen som en slags muskel, og da det like avgjørende at vi trener den og holder den ved like. Du av samme oppfatning som meg, så håper jeg at du klikker deg inn på patreon.com/sinnsyn og blir medlem.
Tusen takk for følge. Vil du høre meg og min kollega diskutere narsissisme I godt over en time til, så må du altså inn på patreon.com/sinnsyn og bli medlem der. Tusen takk for følge så langt, og på gjenhør I neste episode.